Her Gunerius-biblioteket. Det ligger i Trondheim sentrum og en del av Universitetsbiblioteket ved NTNU. Det du kanskje ikke vet, at det finnes enda et bibliotek her. Et bibliotek i biblioteket. Det har vi tenkt å vise deg nå. Her Knutsson-salen inne i Gunerius-biblioteket. Det vi ser her en boksamling som har tilhørt broder Lysholm Knutsson. Biblioteket ved det Kongelige Norske Vitenskapers Selskap, som i dag NTNU Gunerius-biblioteket, fikk boksamlingen i testamentarisk gave fra Knutsson i 1864, og mottok gaven i 1869. Ifølge en klausul i Knutssons testamente skal boksamlingen holdes samlet. Samlingen teller bare rundt 2000 bøker, men den utmerker seg ved kvalitet. Her finnes en rekke førsteutgaver av klassikere fra flere europeiske land. Og noen bøker også store sjeldenheter. Broder Lysholm Knutsson ble født i Trondheim i 1788. Faren hans var Hans Carl Knutsson, eier og leder av Knutsson & Co., et av Trondheims ledende handelshus ved slutten av 1700-tallet. Som ung bodde broder Knutsson lange perioder hos onkelen sin i Flensburg, som en del av sin utdanning. Senere oppholdt han seg flere år i utlandet for å lære mer om handelsvirksomhet, men litteratur og kunst interesserte nok broder mer. Og han knytta kontakt med flere av datidas store kulturpersonligheter. Etter endt utdanning begynte broder å jobbe i familiens handelshus i Trondheim. Han fortsatte imidlertid å reise mye, og på reisene ble han kjent med mange politikere, kunstnere og forfattere i Europa. Han var særlig tiltrukket av engelsk kultur og politikk. Broder Lysholm Knutsson brukte nettverket sitt til å kjøpe og bytte til seg bøker, og de ble gjerne sendt til Trondheim med Knutssons familiens egne skip. Slik bygde han opp boksamlingen vi ser her. Det finnes beskrivelser av Knutssons bibliotek slik det var rundt 1820, og Knutsson-salen forsøkt innredet etter de beskrivelsene. Den testamentariske gaven biblioteket fikk, inkludert både bøker, bokhyller og en stor lysekrone. Det hører dessuten med kunst til biblioteket. La oss se nærmere på den. De her to basereliefene laget av billedhuggeren Bertel Thorvaldsen, en venn av broder og broren hans, Jørgen. Enda to basereliefer laget av samme kunstner, og framstiller figurer fra romersk mytologi. Det ene reliefet forestiller Hektor, Paris og Helena, og det andre Bacchus og Amor. Oppå bokhylla står tre byster i marmor, og de også laget av Bertel Thorvaldsen. To av bystene forestiller broders brødre, Jørgen von Cappelen Knutsson og Hans Carl Knutsson den yngre. Den tredje bysta forestiller Jørgens mangeårige venn, Alexander Bailey. Knutsson-salen har ingen regulær åpningstid, men kan åpnes for mindre grupper etter avtale.